Dette er lederkasten fra arbeidstakerorganisasjonen Lederne. Her får du innblikk i god ledelse. Velkommen til lederkasten fra arbeidstakerorganisasjonen Lederne. Mitt navn er Sverre Simen Hov, og i den situasjonen vi er i, så sitter jeg fortsatt på hjemmekontoret mitt her i Bergen på loftet. Og den gangen her har vi med oss fra vårt studio i Oslo nok en spennende gjest. Kanskje den mannen med Norges mest kjente og guttaktige smil, Erik Solheim. Han har jo en bakgrunn som både diplomat, han har vært miljøvernminister, utviklingsminister, sitter på Stortinget i en årrekke. Han var i hine hårde dager partileder for SV, Sosialistisk Venstreparti, og han har vært spesialrådgiver for Utenriksdepartementet, direktør for FNs miljøprogram, assisterende generalsekretær i FN, han har ledet Development Assistant Committee, DAC, som er et samarbeidsforum i OECD, og så har han fått opp til flere internasjonale priser, blant annet kåret til årets europeer Champions of the Earth, og Time Magazine for noen år siden kåret han også til Heroes of the Environment. Hjertelig velkommen til lederkassen, Erik. Takk skal du ha. Bare hopp over alt dette, det er hva du utretter i fremtiden som betyr noe om du har en lang CV. Ja, det er sant. Du er jo en velkjent mann, Erik, og du har jo, som jeg var nå nettopp inne på, en virkelig imponerende CV, både nasjonalt og internasjonalt. Og som du sier, det viktige er det som skjer fremover. Du ligger jo ikke på latsiden. Hva er det du er engasjert i nå om dagen? Det jeg er mest engasjert i er noe som heter Global Coalition for Green Belt and Road. Så Belt and Road er det store kinesiske investeringsinitiativet, den suveren største investering i utviklingsland som foregår på jordkloden i dag. Vi har laget en koalisjon for å ta dette en grønnere retning, veldig enkelt sagt, mindre kull, mer solenergi og vindkraft, og de store samferdselskorridorene som Kina nå bygger opp gjennom Sentral-Asia og Afrika, det er jo for eksempel nesten bare Kina som investerer i jernbanen i Afrika, gjør dem grønnere, overgangen for elefanter, sånn at elefantene ikke blir drept når toget kjører forbi, for eksempel. Mm. Du har jo, som du fortsatt er inne på, for så vidt, hatt og har en rekke spennende internasjonale oppdrag. Hvis du ser litt på ledelsesperspektivet, hva slags tendenser plukker du opp internasjonalt som det kanskje kan være greit for norske ledere å ta med seg? Hvis vi starter med storpolitikken, er jo det absolutt slående den totale mangelen på amerikansk lederskap i viruskrisen. Realiteten er at dette er første gang vi ikke har et amerikansk lederskap. Trump ønsker jo ikke engang å lede verden. Frem til år 1900 var det jo ikke en verden, det var mange spredte verdener. Det var en Øst-Asia ledet av Kina, det var et Europa med krangel mellom europeiske makter. Men fra tidlig på 1900-tallet ble verden en, og den var alltid ledet av ett land, Amerikas forente stater. President Woodrow Wilson ledet verden etter Første verdenskrig og skapte mange av de nasjonalstatene vi i dag ser, og avviklet keiserdømme både i Tyskland og mange andre steder. Under 2. verdenskrig satt en av USAs aller beste presidenter, Franklin Delano Roosevelt, og planla for verden etterpå. Tenk på det, midt i krisen, ferdigste krig i verdenshistorie mot japansk militarisme og nazismen i Tyskland, likevel satt Roosevelt og planla FN, Verdensbanken, Internasjonale Pengefondet, avkoloniseringen, masse av det, og vi kom ut av den 2. verdenskrig, en mye bedre verden enn vi gikk inn i den. Vi kan fortsette, slutten på den kalde krigen eller finanskrisen, det var alltid USA som ledet. Så den totale mangelen på amerikansk lederskap under viruskrisen er helt ny. Det er den største krisen i verden siden 2. verdenskrig, hvor den roper på amerikansk lederskap. Men lederskapet går da videre til Kina, til India, til Europa. Andre må lede i fravær av amerikansk lederskap. Ja, du er jo inne på det med lederskap og viktigheten av lederskap, og for så vidt også fraværet av lederskap på internasjonalt plan. Er det noe her som norske ledere kan lære av i sine bedrifter og virksomheter, både i forhold til å være til stede og tørre å være en tydelig leder?
Ja, jeg tror man kan lære veldig mye å se på de beste lederne i verdenshistorien. Selvsagt det forskjell på å lede en liten eller mellomstor bedrift i Norge og lede Amerikas forente stater under 2. verdenskrig. Men de viktigste trekkene ved lederskap vil jeg påstå universelle. Ta Roosevelt som eksempel. Han hadde 2 enormt viktige egenskaper. Han var en strategisk leder, klarte å se de store, lange linjene i historien, og hvordan man skulle komme ut av det. Altså, midt i kave og koke som du i en bedrift, så må du tenke på hvor vil du være om 5 eller 10 år. Dette strategiske lederskapet hadde Roosevelt, og det andre var at han var en people-centered, for å snakke engelsk, han var en person som fokuserte på mennesker, han var veldig, veldig god med folk, fikk mange venner og få fiender, klarte å inspirere alle rundt seg. Og enten du leder i et idrettslag eller på verdensscenen, disse 2 tingene, strategien, langsiktig overordnet til hvor vil du komme, og være tett på menneskene og inspirere dem, de 2 er universelle. Har du en teknikk som du selv har brukt bevisst eller ubevisst, kanskje mer og mer bevisst, i forhold til det å inspirere andre og få overbevist andre om de ideene og tankene som du gjerne ønsker å få gjennomslag for? Jeg tror jo det å være leder er å prøve å lære hver eneste dag. Jeg tror jeg ganske god på det strategiske lederskapet, altså se hvor man ønsker å komme. Og jeg også ganske god til å inspirere flinke medarbeidere som tenker litt som meg selv. Men der jeg har en stor svakhet, og som jeg arbeider med, og som for så vidt mange sikkert kan kjenne seg igjen i, er hvordan leder og inspirerer du folk som er litt giddelause, litt uinspirerte, kanskje ikke ønsker å jobbe hardt og sterkt for felles mål. Alle bedrifter vil ha noen sånne, og hvordan få dem med på laget, hindre at de blir spoilere, altså folk som avleder oppmerksomheten og skaper krangler, men få dem med seg. Der har jeg mye å lære og mye å gå på. Jeg vil gjerne høre ideer fra folk som hører på denne podcasten om hvordan man forbedrer seg. Du har jo hatt mange år som leder, både i Norge og med ulike internasjonale organisasjoner. Hvordan har det skilt seg? Er det mye ulikheter mellom det å være leder i Norge og det å være leder i internasjonalt, som du har måttet tilpasse deg? Det er både ulikheter og likheter. Likheten er at dette strategiske lederskapet, at du ikke kaver rundt i nuet, men tenker på hvor du vil komme. Da vi drev fredsprosessen på Sri Lanka, så tok vi noen lederguruer fra Harvard. Det var en formulering der som jeg virkelig la meg på sinne, og det var «gå på verandaen». Men det mener jeg, gå og se ut over landskapet foran deg, og tenk hvor du vil være, ikke fokusere på det eneste lille krangel og for en bedrift, ikke nødvendigvis på bunnlinjen for neste uke, men hva er det store landskapet som vil påvirke deg, hvordan kan du påvirke det? Dette er felles, og det er menneskesentrerte, at du må være god med folk, inspirere dem, få dem med deg, det er felles. Det som er spesielt for det internasjonale er at mange av disse tingene blir litt vanskeligere, for du forstår litt mindre, du kan gjøre ting som du ikke forstår virke rekkevidden av. For eksempel når jeg kom inn i FN, så jeg på statistikken i FN-organisasjonen jeg ledet FN-miljø, og så at vi hadde mange flere ansatte fra Finland enn fra Kina eller India. Det var for meg opplagt, og sånn kan det ikke fortsette. Like mange fra Finland med 5 millioner som du har fra India med 1,35 milliarder mennesker, og India har like stor talentpool som Finland. Men bare ved å ta opp dette, så skapte jeg masse uro i organisasjonen, mange fra Vesterland som trodde at de skulle få sparken, selvsagt skulle de ikke det, men det var snakk om en langsiktig endring, og det skapte en uro som jeg ikke forutså, og motvilje som jeg ikke forutså. Så det er ikke alltid, det kan være vanskeligere å forstå internasjonale organisasjoner, og en veldig viktig ting er at en ting som nesten alltid fungerer bra nasjonalt, humor, er mye vanskeligere internasjonalt. Sorg, smerte, logiske resonemanger, de er veldig like internasjonalt, men humor er veldig forskjellig. Jeg var på en konferanse i Shanghai for noen måneder siden, hvor en norsk statsråd snakket, og kom med noen, jeg synes, gode vitser. Alle nordmennene lå, ikke én kineser trakk på smilebanen engang, fordi humor var norsk, ikke kinesisk. For lyttere og ledere som kanskje har en liten internasjonal lederspire i magen, så er det greit i hvert fall å være obs på
bruken av humor og hvor faktisk kanskje nasjonalt og kulturelt betinget den kan være. Hvis du for eksempel bruker ironi, så kan du risikere at halvparten av de du snakker til tror det alvor det du har sagt, og da sitter du litt vanskelig i det ofte. Du har jo du var så vidt inne på det, den konflikten som du var involvert i som fredsmegler på Sri Lanka. Det å være megler, hva slags egenskaper, lederegenskaper får du bruk for da? Kan du utdype det litt? Ja, du må forstå verdien av kompromiss. Veldig ofte så snakker folk negativt om kompromiss, men det er gode kompromisser som driver verden framover. Hvis du prøver å få alt som du vil, så går alt i grunnen. Det er bare prøv en familie på 4-5. Far skal bestemme hva man skal spise til middag, hvor man skal reise i ferien, hvilken kino man skal se, hvilket TV-program man skal se. Det er oppskrift på ruin og katastrofe. Så kompromisser driver verden framover, og du må snakke positivt om kompromisser, og du må få folk med deg på det. På Tranka var det ofte folk som sa, oi, se hva jeg har oppnådd. Jeg kom til forhandlingsbordet, og jeg ga ingenting. Jeg spurte alltid selvsagt, men ga den andre siden noe da? Og svaret var jo, nei, ingen ga noe. Så verdien av kompromiss er viktig. Dette igjen, å gå på verandaen og se ut over landskapet, ikke bli blokkert av de daglige tingene, er viktig. Og det å være nær personene, spørre hva, ikke sant? Det er presidenter og guerrilla-ledere som forhandler på vegne av land. De smykker seg med flotte formuleringer om demokrati og nasjonal selvråderett og mange gode ting. Men til syvende og sist, hvis du ikke tenker på hvordan kan denne guerrilla-lederen eller denne presidenten fortsette å beholde sin posisjon på basis av en fredsavtale, så kommer du ingen vei, for de er også seg selv nærmest som regel. Det er noen få ledere i verdenshistorien som ikke har tenkt på seg selv, men mange er det ikke. Mm. Og verdien av kompromiss, da slår det jo sikkert de fleste at Donald Trump er jo ikke en person som akkurat er glad i kompromisser. Han er ganske hensynsløs sånn sett. Og så vil kanskje andre si at norske ledere er for opptatt av kompromisser, at vi blir litt ulne i kantene og ikke helt klare å ta avgjørelser. Det må være noe du har levd, et spenn som du har levd litt i selv, som både nordmann og med ledererfaring i Norge, og etter hvert over på den internasjonale arenaen. Ja, de beste lederne i verdenshistorien, det er alltid folk som vet hvor de vil gå, og som er villige til kompromisser for å komme dit. USA har nå en av de mest inkompetente presidenter i landets historie, kanskje den mest inkompetente. Men putte opp noen bilder på veggen av George Washington, Abraham Lincoln eller Franklin Roosevelt for å minne deg på det andre Amerika, som er det briljante Amerika. Abraham Lincoln er en av de beste ledere i verdenshistorien. Han visste hvor han ville. Han ville avvikle slaveriet, den største. Det kan ikke tenkes et mer edel formål, men han var villig til hvert kompromiss i boka, hvert sleip trikk i boka for å komme dit. Og det inkluderte ting vi i dag vil se på som korrupsjon, av typen å si at ja, men du blir postmester i Vestre Pennsylvania, bare du stemmer for å avvikle slaveriet. Og han truet, smisket, brukte absolutt alle triks i redeboka, men han visste hvor han ville, det var å avvikle slaveriet og holde USA samlet. Du har jo et meget tydelig miljøengasjement, Erik, og det hadde du vel hatt helt siden 80-tallet, når de fleste ble observerte Erik Solheim som en up-and-coming SV-er. Hvordan startet det miljøengasjementet i sin tid? Kan du si litt om det? Tror vel egentlig det startet oppe i Fjellheimen i Gudbrandsdalen, hvor faren min kom fra, for hver eneste sommer, så den gang var det jo ikke noen chartertur og danskebåt som vi brukte mye, så vi tilbrakte hele ferien oppe på fjellene i Gudbrandsdalen og gå turer der og se den fantastiske naturen, men samtidig også være nær dyrene. Vi var nede på setra og var med inn i fjøset og så på melkingen og var med på den nærmest hver eneste kveld, så du kom tett inn på både dyreliv og fjellnaturen, og det sitter i meg fortsatt. Hva opplevde du som den største utfordringen da, når du var miljøvernminister? Det er jo noen år siden, så det har jo kanskje ikke skjedd så mye på miljøfronten, men den største utfordringen du hadde da i den tida som øverste leder og talsperson for det å ta vare på miljøet?
Den største utfordringen i Norge er jo omstillingen av oljevirksomheten. Det kan det ikke være noen tvil om. Det er ingen enkel sak. Vi har en enorm kompetanse i olje, alle de firmaene som leverer til olje, og i oljeselskapene selv, som må omstilles til en fremtid hvor oljen vil være mye mindre viktig. 2019 er så godt som helt sikkert toppåret for oljeproduksjon i verden. Fra nå vil det bare gå nedover. Det vi ikke riktig vet er om det går veldig fort nedover, eller går litt saktere nedover. Da er alle tjent, også både de som jobber i bransjen, selskapene og norske samfunnet, tjent med en systematisk omstilling til havvind for eksempel, til hydrogen, til jobber knyttet til elektriske ferger, hvor Norge er verdensledende, så se de andre mulighetene for å bruke den kompetansen vi har der. Det var et vanskelig spørsmål av dere for miljøminister, og er det fortsatt. Men det er kostnaden for å ikke omstille seg jo veldig mye større enn å omstille seg. Og jeg er virkelig tilhenger av det jeg kaller vinn-vinn-politikk. Det er politikk som er bra for miljø, men også bra for økonomi og arbeidsplasser samtidig. Og det gode er at det har vi nå på område etter område. Mm. Du har jo vært inne på at engasjementet ditt for miljø startet helt lokalt på Setra i Gudbrandsdalen, der jeg selv kommer fra. Så har du så kanskje litt de samme erfaringene. Hvis vi drar det her helt internasjonalt, da, for nå har jo verdenssamfunnet vært stengt i en periode. Det har vært en periode av historien som vi knapt tidligere har opplevd med koronasituasjonen. Så skal det her åpnes opp igjen. Hvor sterkt tror du da at hensynet til miljø vil stå blant både nasjonale ledere, internasjonale ledere og bedriftsledere? Jeg tror vi vil komme ut av denne krisen mye grønnere enn vi var da vi gikk inn i den, av to grunner. Det ene er at krisen har vist oss betydningen av lederskap. De landene som har vært godt ledet, asiatiske land for eksempel, og en del europeiske land som Tyskland og Norge, de har kommet mye bedre ut av krisen, de som var dårlig ledet. Og krisen har vist oss at når ledere går foran og sier dette er veien å gå, dette ønsker vi å gjøre, så følger folk. Og det vil gjelde klimakrisen og miljøkrisen også. Våre ledere sier dette skal vi gjøre, dette er viktig, dette gjelder vår fremtid, så følger folk. Så lærdommen politisk er at det nytter. Og det andre som var der allerede før krisen, og som folk ikke helt er oppmerksom på, den mest grunnleggende enkeltfaktoren for miljøet, det er prisen på kull. En industriell revolusjon skyldtes at man hadde masse billig kull og kunne industrialisere verden med det, og det skapte enorme fordeler som økt levealder, bedre utdanning og så videre. Men ingen tok jo kull fordi det var mest miljøvennlig eller fordi det var best for folks helse. Vi bygde på kull fordi det var det billigste. Men nå er solenergi og vindkraft overalt i verden billigere enn kull. Og da har du økonomiske fundamentet for vinn-vinn. Du skaper både flere arbeidsplasser og bedre miljø ved å skifte fra kull og fossile brensler til sol og vind. Og du ser dette hver dag i USA. Trump snakker om kull hele tiden. Men nei, han får ikke noen investorer til å satse på kull. Fordi alle vet at fremtiden ligger i batterier, elektriske biler, i solenergi. Og midt under koronakrisen så kom den største investeringsbeslutningen for et solkraftverk i USAs historie. Det skal ligge litt utenfor Las Vegas i Nevada og skape strøm til alle de som jobber på kasinoene der. Du har et begrep, eller en slags kjepphest, Erik, som du kaller vinn-vinn-politikk. Kan du si litt om hva som ligger i den? Det er kanskje noe av det du allerede har vært litt innom, bare ikke brukt det begrepet. Den største hindringen for miljøframgang er ikke teknologi. Det er ikke at vi ikke har mulighetene for det. Vi har teknologien vi trenger på nær alle områder. Men den største hindringen er å få til en sosial omstilling som gjør at det store flertallet kan være med. Ta USA som eksempel. Det er jo mange flere arbeidsplasser i sol og vind enn det er i kull. Men det er ikke sikkert nødvendigvis arbeidsplasser for akkurat det samme. En kullarbeider i West Virginia får ikke automatisk jobb på solkraftverk i Arizona. Og samme gjelder over hele verden. Og da må vi få til en sosial, fornuftig omstilling som gjør at alle er med. Og det får vi til mye bedre hvis vi lager løsninger som er bra både for jobber og økonomi og for miljø samtidig. Det gode er at det kan vi se på alle områder. Omstilling fra olje og gass til fornybar energi, det er bra for miljø, og skaper flere arbeidsplasser, ikke færre. Turisme, som er en enorm næring for å skape arbeidsplasser over hele kloden, det er en enormt arbeidsintensiv næring som skaper millioner på millioner av arbeidsplasser, og ofte jobber for folk som ikke er så høyt kvalifiserte, og som derfor er vanskeligere for andre jobber. Igjen, den kan drives på en grønn måte, og da blir det bra for både miljø og
arbeidsplasser samtidig. Så kan du fortsette å ta næring etter næring. Oppdrettsnæringen, som en svær næring i Norge, var jo en miljøsinke veldig lenge, men har forbedret seg mye. Men i samarbeid med myndighetene så kan den ta ytterligere skritt og bli virkelig en ren næring som skaper mat til verden fra de enorme havene vi har. Så vinn-vinn og kompromisser, det er litt ledetråden i ditt eget lederskap. Du gikk for noen år siden fra SV, ditt parti, som du var i mange år og hadde mange ledende posisjoner i, over til De Grønne for å rådgi De Grønne. Kan du forstå at en del av de tingene som blir sagt fra noen politikere i De Grønne, og at noen kan oppleve det som lite kompromissvennlig, at det er noen som kanskje blir rett og slett bekymret og redd for både sin egen jobb og egen arbeidsplass med dramatiske skifter, som noen i De Grønne kanskje tar to ordet for innimellom? Jo, men De Grønne er jo et nytt parti, litt på samme måte som Arbeiderpartiet en gang var et nytt parti, eller Fremskrittspartiet var et nytt parti, og det vil alltid være barnesykdommer et nytt parti. Så det har jeg forståelse for, men det tror jeg bare man må regne med. Men vi ser jo nå en grønn bølge i Europa. Før koronakrisen så var jo De Grønne partiet det største partiet i Tyskland, og Merkel gått forbi igjen på grunn av sitt lederskap under koronakrisen, men det kan man komme tilbake til. De Grønne i Finland var nest største parti ved Europavalget der, og største parti i Helsinki. Grønne var størst i nesten alle store byer i sentrale Europa, så vi ser en grønn bevegelse i hele Europa, og den bevegelsen har tatt veldig fornuftige skritt til å bli mye mer næringsvennlig, mye tettere på næringslivet, fordi man erkjenner at du kan ikke omstille i en grønn retning uten å ha business og selvfølgelig også fagforeningene med deg. I det lederskapet som trengs for å få til det grønne skiftet, Erik, er det noen spesielle ledere du ser litt ekstra opp til på enten nasjonalt eller internasjonalt nivå nå? Og hvorfor er det en inspirerende person? Jeg er jo alltid mest inspirert av historiske skikkelser. Jeg har jo snakket varmt om både Lincoln og Roosevelt. En annen som har hatt størst, den leder i verden som har størst betydning i min levetid, er den kinesiske lederen Deng Xiaoping, som snudde Kina trill rundt fra et innadvendt ekstremt fattig. Da han overtok makta i Kina i 1978, var 95% av alle kinesere ekstremt fattige. Dette i år så er det ingen ekstremt fattig igjen i Kina. Og det artige ved hans lederskap er at det er veldig mye likt med Lincoln og Roosevelt. Strategisk lederskap, de lange linjer, ikke detaljstyring av sine ansatte, og inspirasjon til en ny måte å tenke på. Men hvis du går mer konkret på miljø, så ser vi jo en serie ledere i bedrifter som nå er i ferd med å snu disse bedriftene trill rundt. Og du ser ting som ingen trodde var mulig, det er ikke direkte miljørelatert, men jeg så akkurat at Netflix gikk forbi ExxonMobil i børsverdi. Det folk ikke vet er at Netflix det startet med et selskap som solgte videokassetter, og som klarte å effektivisere distribusjonen av videokassetter, og er nå den største produsent av innhold i filmer og videoer noen steder i verden. Og viktigste konkurrenten til NRK i Norge er ikke TV2, det er Netflix. Og sånn er det alle steder. Så det er enorme muligheter for å snu seg rundt hvis man vil. Og Netflix er jo da sannsynligvis et eksempel på et selskap med ledere som kanskje da nok har vært både visjonære og endringsvilje. Du Erik, du fremstår jo også som visjonær og fremtidsrettet, og samtidig som du har det historiske blikket. Men hvis vi inviterer deg tilbake da, til den podcasten her om en 10 års tid, og hvis du da ser liksom på verdenssamfunnet, hva tror du å sitte og si da om lærdommen etter korona og hvordan verden da vil se ut om 10 år? Jeg er veldig optimistisk. Jeg tror at koronakrisen vil gi oss et skyv til. Det vil forsterke noen av de trekkene vi så før krisen, men de fleste av dem er positive. En verden som er mindre dominert alene av USA og Vesten, og mer dominert av Kina, India og andre utviklingsland, er en bedre verden for oss alle, for 40% av menneskene i verden bor i Kina, India og Indonesia alene. Så det er en mer rettferdig verden, så vi vil se en kraftig forsterkning av Asias rolle og en tilsvarende reduksjon i
i vestens rolle, men det bra. Vi vil se en verden som mye mer digitalisert. Det har enkelte negative sider, men i all hovedsak det jo positivt. Vi kan konsultere, lege, få utdanning, lære, ha møter på nettet på helt nye måter, så det ting man må passe på, men igjen, all hovedsak positivt, og vi ser en og digitaliseringen hjelper oss også til den grønne omstillingen vi må få til. Og både EU og Kina, som de to viktigste aktørene nå, har annonsert at de krisepakkene som de vil sette sammen, de vil gå i en helt ny retning. Vi vil for eksempel se mye mer en sirkulær økonomi, som det fint heter. Det vil si at vi vil låne og leie framfor å kjøpe hver gang vi skal ha noe nytt. Vi vil bruke plast og elektronikk på nytt igjen, i stedet for bare å tømme det ut i naturen. Og vi ser en gradvis overgang fra industriproduksjon til tjenesteyting på mange områder. Så jeg ser en veldig mye bedre verden i 2030, mye færre fattige, mye bedre miljø. Det eneste som kan hindre dette er hvis vi mennesker går i strupen på hverandre. Hvis USA og Kina fortsetter å bare krangle i stedet for å samarbeide, så blir verden en mye dårligere sted. Og hvis vi i hvert enkelt land ikke klarer å finne kompromisser som tar oss fremover, så vil det også bli vanskeligere. Så det opp til oss mennesker å legge krangel til side og finne kompromisser. Da blir verden i 2030 mye, mye bedre enn den i dag. Mm. Du en ambisiøs mann, Erik. Hva gjør du selv i 2030? Nei, da jeg på papiret pensjonert, men jeg kan liksom ikke tenke meg at jeg går rundt bare på tur i Nordmarka og sitter på kafé, så jeg regner med at jeg fortsatt kommer til å være like engasjert i ulike samfunnsspørsmål. Akkurat nå er jeg rådgiver for en god del bedrifter, hovedsakelig Asia, Singapore, Hongkong og andre steder, og det er ting jeg kommer til å fortsette med, og jeg tror jeg kommer til å fortsette å være like engasjert politisk på en eller annen måte. Det blir veldig spennende å følge det videre, Erik. Jeg tror vi har lært ganske mye av det vi har snakket om nå, og så kan vi håpe da at en del ledere kanskje snappe opp litt tips og triks til hvordan man kan gjøre sin egen virksomhet og sitt eget lederskap mer bærekraftig. Hjertelig takk for at du ble med på Lederkassen, Erik, og ha en riktig fin sommer når den tid kommer. Veldig hyggelig å snakke med deg, og en varm sommerhilsen til alle som har hørt på den samtalen. Takk og til det som lytter på Lederkassen og har gjort det i dag. Og sett stor pris på alle tilbakemeldingene som oss får og innspillene. Det er det bare å fortsette med. De kan sendes inn direkte til meg på sverre@lederne.no. Og så har oss jo... Bare la meg bare si at alle kan bare ta kontakt med meg også, hvis det er noen som, hvis det er noe jeg kan bidra med på et eller annet måte, et eller annet sted, og gjøre Norge grønnere, eller til å hjelpe til med lederskap. Det er fantastisk. Har du kanskje en mail du har lyst til å nevne du også? Ja, jeg har den letteste er erik.solheim@wri.org. Nydelig. Da skal vi ikke se bort for at du får noen henvendelser fra diverse norske ledere etter hvert. I den situasjonen som vi har i dag, så med korona, så har vi jo i lederne etablert en egen ressursside på nett med tips og triks rundt koronakrisen, både i forhold til lov og hvordan du skal forholde deg til lederskapet i hverdagen. Den siden finner du på lederne.no/korona med K. Takk for at du lyttet i dag. Takk til deg, Erik. Ta vare på deg selv, både det du, Erik, og de dere som lytter på, og dere som er rundt. Og så høres vi snart igjen. Husk å vise hensyn.